med, får vi alltid hatt noe med å gjøre. Det ingen som på en måte utgir seg for å være en ekspert. Det en gjeng med unger av og til, og så kan vi være voksne når det er ut. Det ser man kanskje ikke. Emilio har vært med på den låta, så har han kanskje vært der i studio og sagt hva han syns, og liksom altså, hele tiden bare hjelpe hverandre. Vi er bare på å lage historier. Så kan vi stå på Slottsfjell med tre flak Gaust og Nora, og så vi tykker det at vi pusher en fri på 45 leder management.